Hei! I den korte videoen her så skal jeg vise deg hvordan du lager en enkel funksjon i Microsoft Access med å skrive det i VBA. Funksjoner de kan være veldig nyttige ettersom de tillater at du kan bruke koden din opp igjen flere plasser bare med å kalle funksjonen på nytt uten at du trenger å skrive det fysisk på nytt i koden. Det gjør at koden din blir mye lettere å vedlikeholde. Fordi hvis du vil endre en utregning, som du har brukt fem plasser, så trenger du kun å endre koder på en plass. Det blir også da mye enklere å holde oversikt på koder, siden den totale koden vil bli kortere. Vi vet jo alle at den editoren i Visual Basic ikke er verdens mest oppdaterte. Du har også et ordtak som heter dry, don't repeat yourself. Du bør ikke gjenta kode, med mindre det er strengt nødvendig. Det første du gjør er å gå på Create-menyen, og så åpner du et tomt skjema. Så går du i design-modus. For å gjøre funksjonen meget enkel, så tenkte jeg at jeg skal lage en enkel funksjon som legger sammen to nummer. Det vi trenger da, da trenger vi en tekstboks for det ene nummeret. Så trenger vi en tekstboks til det andre nummeret. Så trenger vi en liten knapp for å gjøre utregninger. Det er bare å trykke vekk den menyen der. Og så trenger vi en tekstboks til for å vise resultatet. Da kan vi si num 1. Num 2. Og resultat. Og så sannsynlig smart å legge til navn på kontrollen. Da kan vi si tekst num 1. Tekst num 2, tekstresultat. Så kan vi si button kalkuler, for eksempel. Da har vi de kontrollene vi trenger, så det neste du da kan gjøre er å trykke på knappen. Så går du til eventfana, finn on-click eventen. Det som da skjer når du trykker på knappen, trykker på seg tre små prikkene. Da åpner du Access sin Visual Basic editor. Men vi kan hoppe ut av den suben, som da er det som skjer når du trykker på knappen. For funksjoner er nødt til å ligge utenfor dem, for de er på en måte sin egen prosedyre. Det er for så vidt også god praksis å legge alle funksjonene du har i koden din samlet. Da bestemmer du egentlig selv da, om du helst vil samle dem øverste koder eller nederst. Men du bør ikke begynne å blande dem inn mellom forskjellige prosedyrer og sånt inn i koder. Da kan vi si function. Kan vi si kalkuler tall, kan vi kalle funksjonen. Da setter vi opp en parentes her, fordi vi skulle jo ha to nummer som vi skulle sende til funksjonen. Da kan vi si num1 as double, så vi får decimaler. Num2 as double. Så avslutter vi parentesen. Men det vi vil returnere fra funksjonen vil vi også ha som en double. Derfor skriver vi at kalkuler tall as double. Når du da trykker på enter, så ser du at da blir funksjonen automatisk avsluttet med en function. Da kan du begynne å fylle ut inni. Den funksjonen her, den skal for så vidt være veldig enkel. Så i bunn og grunn så er det egentlig nok at vi skriver for eksempel en messagebox til brukeren. Tallene regnes ut, for eksempel. Så kan vi si kalkuler tall. Fordi det du vil ha tilbake fra funksjonen, det legger du på sett og vis inn i funksjonsnavnet. For funksjonsnavnet det blir betraktet som en variabel. Så da kan vi si kalkuler tall er lik num 1 pluss num 2. Da er egentlig funksjonen vår ferdig. Så, det som gjenstår da, er å kalle funksjonen. Det kan vi gjøre fra inne i den on-click-eventen fra knappen. Da kan vi si her, det må jo sendes for så til en plass. Så vi kan si mi tekst resultat, som da er den tekstboksen vi vil ha resultat i. Den er lik. Kalkuler tall, så må den ha tall å jobbe med. Da kan vi si tekst num 1 og tekst num 2.
Da ser dere at bokstavene ble store. Det er tegn på at det er skrevet rett. Da er egentlig koden ferdig. Det er ikke mer avansert enn det der nå, for det er en såpass liten funksjon. Da kan vi gå hit, så kan vi sette det i skjema-modus. Så kan vi si for eksempel 10. 10. Trykker vi på kalkulere. Tallene regnes ut. OK. Da blir det 20. Hvis du endrer tallene, så vil du få andre tall i resultatet. Så hvis vi går tilbake til koden, så ser vi at vi kunne jo hvis vi ville hatt en grunn til å endre på funksjonen nå, si for eksempel at vi har ikke lyst til å legge sammen tall, vi har lyst til å trekke fra, da endrer du kun den ene plassen, uansett om du hadde brukt 5 plasser i koden. Og hvis jeg nå setter her nå, så blir det fortsatt regnet ut. Da blir det tatt minus i stedet. Det med andre ord meget praktisk å jobbe med. Og verre enn det er det ikke.